Ja, Trond Sjølberg, det ender med tap til slutt 3-1. Det er du selvfølgelig ikke fornøyd med, men hvordan vil du oppsummere kampen? Vi er tap fullt fortjent denne kampen her. Vi er ikke med nesten i det hele tatt, og det er jo ganske rart at vi går til pause med å lede 1-0. Men vi har en vanvittig god keeper, og hun holder oss inne da i første omgang. Så vi må jobbe enda med tempo i passningsspillet, for i første gang så får vi ikke tak i. Vi klarer ikke å spille fotball. Vi spiller ballen bort, og vi mister, og vi klarer ikke å komme opp i dem. Så ja, det blir bare i oss. Ja, du må være raskt, men du går flyet. Ja, skal du... Yes! Ja, jeg kommer. Et minutt. Ja, jeg skal være raske, men da, Ørn er jo veldig på høyre i andre gangen og får tidlig mål. Hvor utleggende er det? Ja, det er jo et fantastisk scoring fra Oda da, så det kan jo ikke gjøre noe med. Hadde vi klart å holde posisjonen litt lenger i andre gang, så kunne det kanskje se litt annerledes ut. Vi er mye bedre i andre gang enn vi er i første gang, og det sier jo litt da når de skårer 3 mål i andre gang og 0 i første, og vi er bedre i andre enn det vi var i første. Men allikevel, vi klarer fortsatt ikke å ta vare på ballen nok og få til det spillet som vi ønsker. Og det er for at Ørn spiller godt, og de er over oss, og vi tar for et mye bedre lag, og sånn må du bare av og til innse, og så får du dra hjem til Bodø, og så får du trene, og så får vi komme tilbake neste gang og være bedre. Det var jo ikke her dere regner med å få poeng, men mange tipper Dokk og Medkjelland i byen. Er den interne kampen der som blir avgjort? Ja, vi ønsker jo å komme et tak opp ifra det, da, så vi jobber nå med det. Så hvem det eventuelt vi skal klare å holde bak oss, jeg er helt sikker på at vi må holde Medkjelland bak oss, skal vi ikke røkke ned. Men vi ønsker jo et tillag, så vi jobber nå med det, så får vi se. Dere har fått en trønder på laget fra i fjor, Maiken Bakke. Hvor godt fornøyd er du med henne i år? Jeg er veldig godt fornøyd med henne. Fin utvikling og står på og jobber. En herlig spiller med et godt hode for å trene og spille fotball. Men hun kommer opp til oss og skal være her og få trene mer med oss. Hun trenger mer trening sammen med oss, og da blir det bra. Men nå går flyet. Ha det bra. Takk for meg. Takk for det. Ha det bra.